er barna. Her er det mye sånne. Hei, Karine. Hei. Så er det mer lomper ute og sånn. Karine, du kunne jo vinke til meg da. Det koster ingen penger i det hele tatt. Sånn. Ja. Så flott, så nedlegger vi kongehuset ute. Det er bare Hei, Ludvig. Hei på deg. Her er det mor, er det deilig? Nydelig, her er det fest altså. Kom litt nærmere. Du kan nesten si det da. Nei. Du. Hei på deg, du. Er det deilig mat? Ja, det er deilig mat. Der er det hun som er helt pling i bollen. Hun vinket til meg. I stedet for til kongen. Oskar, hva mener du om det? Karine sier det. At det gjør ikke noe om det koster 400 millioner i året å ha et kongehus. Bare vi får vinke til dem på 17. mai. Da skal du spise det. Oh, ja. Du er plassert. Du mener videokamera? Nei. Hva? Nei, så morsomt. Jeg filmer litt nå da. Jeg filmer hjemme, ja. Fy søren. Sett herfra, så er han svart herfra. Du må se en bok. Sånn, ja, Maja. Var det koselig her? Ja. Veldig koselig. Jeg har fått en hel kopp med marshmallows. Hva kalte du det? Jeg har fått en hel kopp med marshmallows. Nei, så deilig. Men skal den stekes? Nei. Nei. Det skal bare... Pappa trenger ikke å ha den helt satt. Og så var det... Ja, men det er jo... Morsomt. Du har den der, det er svært.